starting time was 10 o'clock, 12 minutes, 48 seconds. Nå er vi i gang. Det ser ut som vi greier å ta Alexander von Humboldt. Har vi innhentet de allerede. Da har vi 2 stykker foran oss her. Det er Chopin og Endracht. Så de må vi jakte på. Ja, det var en god start. Det er frisk vind, så vi seiler så godt vi kan opp mot vinden. Og setter litt mer seil for å få litt mer fart, så det ser ikke så galt ut. Startlinjen var her nede. Vi har kjempet oss oppover her. Og vi har jo hatt vinden, sånn som vi ser pilen her, imot oss stort sett hele veien. Nå setter vi de 2 siste seilene, og da har vi alle seilene oppe. This is my first time on a real tall ship, so we're having a great time, just enjoying ourselves. We're just barely at the minimum crew that you can do, so a couple times it's been all hands on deck. There's been some commands in Norwegian that we didn't understand, so we had to just grab a rope when they point at it and haul away. I'm glad kids are running out! You all the way like last day! De siste 2 dagene har vært utrolig flotte. Nå er jeg liksom blitt litt mer venn med sjøen, og det er sol og regn, kjempegod stemning og veldig hyggelige og flinke folk som jobber her, og resten av gjengen som er med er kjempetrivelig. Skal vi prøve 2, 2, 3? De går en knop hurtigere enn da. Ja. 1, 2, 3. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. All the way, you go! 7, 6, 5, 4, 3, 2. Da har vi det. This is an announcement to all on board. The race time is now run out, and we have completed the first leg of the Tall Ships Races 2023. Our current placing is 3rd in class. Hello, race control. This is James Cook. Over. 5 overall. We thank everybody for their very, very good efforts and wonderful teamwork. Congratulations to all. Thank you.